4 Thessalonika kapitel 8, fra vers 8 til 20. Takk til god fire at samkomman fagna i evangelien og troet tog. Paulus, Silvanus og Timotheus, til samkomman Thessalonika-manna og i gode feir og herranen Jesus Kristi. Nøye ver vi tikkun og frier. Vi takka gode alltid fyrir tikkun öll, ta vi minnast tikkun i bønnen okkara. Fyrir asjon gods og færs okkara, minnast vid alltid, og gløyma aldri versk tikkara og i trunne, arbeid tikkara og i kærløganon, og tålen med tikkara og i vevnene av Herre okkara Jesus Kristus. Vi vita jo at tid utvalder, tid brøver, elskar av gode. Tog evangelium okkara kom ikkje best i åren til tikkara, nøy og i kraft og høylige andan, og vi fotlare visse. Tid vita øysene hos i etborur okkara vær tikkara middlan, fyr tikkara skuld. Og tid gjørdus etterfylgjerar okkara. Ja, etterfylgjerar herrans. Ta i tid, mitt og i større trångt, tåg og møte i åren vi glede og i høylige andan. Så at tid vorner ötlun hinnom tryggvande i Makedonia og Akaia fyrdøme. Du fra tikkun hever årherrans gjøa ut. Ikkje best i Makedonia og Akaia, når i alla stene hever hørst trygg tikkara og god, så at okkon nøyds åndsja si det. Du teg kungjere sjølv okkon, hvordan vi fingo inngång til tikkun, og hvordan tid venter tikkun til god fra avgodenon, at tjena hinnom livande og sanna gode, og vanta son hansare av himmelen som han røsti opp fra hinnom deg, Jesus som frelser okkon fra vrøyene og i kjemur. 4 Thessalonika kapitel 8. Fyrra Thessalonika kapitel 2, fra vers 8 til 20. Paulus minner etterforsøyna middlentorra, takkar gode for tålen med å torra ut trunne, og sier fra langselsøynen av sødjatar atter. Tid vita jo sjølver brøver, at inngångene vi finner til tikkun var ikkje til åndsjes. Nei, tog at vi som ditt vita hadde li illt framan undan, og var ytla viffarner i Filippi. Finner vi tog dyrve og i god til okkara, at tala evangelium gods til tikkara under miklans strøye. Du pratika okkara ikkje utrunnen av svitje eller eurønsko, øyheldre false. Nei, så vidt av gode hildner til verder, at evangeliet okkon tryggfi oppi hendur. Så tala vid, ikkje for å taknast menneskjon, men gode som røyner gjørst okkara. Du aldri nekrande kommer vid smikrande åren, som ditt vita, øyheldre vi skolka sjåle for i havesjoko. God vittne. Heldre ikke søkte vid æro fra menneskjon, kvørste fra tikkun etla fra øron. Tau at vid som apostlar Kristus vel kontokraft æro. Nei, vid var milder middelen tikkara, og som mauer og i fløvar bøtnsøyne vid brøste. Så vær ta okkon, av hjertans kærløyga til tikkara, glede av djeva tikkun, ikkje best evangelium gods, men okkara ekna loivi. Tog tid var varner okkon kærer. Tid minnast jo brøver, strøy og møye okkara. Kvosso vid medan vid pratika evangeliet gods for tikkun, arbeid og natt og det, fyrir ongen av tikkun er vera til bire. Tid og vittne og god vi, kvosso høylaver rattviser og avlastande etbor okkara vermittlen tikkara som tryggva. Somløys vita tid, kvosso vid ament og kvønn og øyn tikkara, altså fægir bøtnsøyne, og løtta tikkuna hjärsta og vittne av fyrir tikkun, at tid måtte liva gode verdia som kallar i tikkun til rujtjesutt og dordsøyne. Og tog takka vid òsne utan uihald gode fire, at ta i årgods som vid pratika og kom til tikkara. Taugo tid vittøy, ikkje som menneska åre, men som åregods, som ta sannlige òsne Ta viser òsne kraftsøyne og tikkun som tryggva. Tog tid brøver, vorner etterfølgjare samkomma gods og judea, som i Kristi Jesus. Tid har vi jo òsne lije til sema av tikkara egno landsmånen, som teia var lije av jøden, og i begge drog på herran Jesus og profetarna, råk og okkon ut, ikkje toknast gode og standa ötlun menneskjon i møte. Tar fåra okkona tala fyrir høydningenon, så tar kunde være frelster. Såleis fytla tar alltid syndamals ut. Men vrøyen til fullnar kommen i vid hør. Men vid brøver,
som stått at vi har vært skilter fra tikkun, utforstes. Ikke hjertanen. Her var i større langslig okkara gjørst okkon tess møyri omøk a få andlig tikkara suttja. Du vid har haft i hoa a koma til tikkara. Paulus, bægi øynafer og tverferer. Men Satan hever for okkon. Tog hver vevn okkara, glede okkara edla høyerskranser okkara. Jo ikke øsne tid til fyrir herre okkara Jesus og i komo hansara. Tid jo høyer og glede okkara. 4 Thessalonika kapittel 2. Fyrra Thessalonika kapittel 3. Fra vers 8 til 13. Paulus glæver til han vid Timotheus og finner god tøyende fra samkomne, og han byr fyrir henne. Ta vi til ikke langer var mentra bera til, helt vidt være best av å være ansamadler etter i Aten, og vi sendte Timotheus, bror okkara, og tjenere Guds og evangeliet Kristus er styrst tikkun og amena tikkun tryggftikkara. At ånden skulle gjøre støv og vøyker og i som trångtum. Tid vita jo sjølver at til te vidsett. Til langt ta vid vår tjatikkun, søtte vi tikkun framan undan, at vi komo alloja trångter, som øysni hever gyntje og som tid vita. Tui varta øysni sendte bo, ta ikkje var metra bera ta langur. Tui vilde vita tryggftikkara, frostaren skulle ta frosta tikkun og arbeid okkara vir til åndsjes. Men når Timotheus kommet til okkara fra tikkun, og hever bor okkon gav tøyende trygg og kærløyga tikkara, og at tid alltid hever okkon i gavun minne, og at tikkun langest at suttja okkon. Og så okkon langest etter tikkun, så vi det av torre grunn, vi vujjande tikkun brøver, trøsteier av trygg tikkara, og i allare nei og trångt okkara. Tøy nu liva vid, ta i tidstanda fastru i herran. Tøy kosse få vi takka gode for tikkun, at det fyrir alla ta glede vid hava tikkun fyrir asjan Guds okkara. Nått og det det jo hjertans bøn okkara, at vi skulle få andlig tikkara suttja og bøta det som fattast ut tryggftikkara. Men han sjølvor, god og feir okkara, og herre okkara Jesus Kristus, bøyne løy okkara til tikkara. Og tikkun lett i herren tekka til og få ivi flow i kærløkanen kvør til annan, og til ødl, så vi tava han til tikkara. Så han styrkje gjørste tikkara, og gjør det ålastande og i høyla løyka fyrir gode og feir okkara. Ta i herre okkara Jesus, kjemur vi ødlen hinnan høyla og søgnan. 4 Thessalonika kapittel 3. Fyrra Thessalonika kapittel 4. Fra vers 8 til 18. Avminning at veksa og i høylagjering. Vån okkara vi bujjande tøymon som sovna i trunne, og koma herrans. Sujane brøver, bya og avminna vi tikkun og i herran og Jesus, at tid må alt møyre genga fram og i at liva, som det var last av okkon, gode til tokka, såla som det øysen liva. Tid vita jo hver jeg bo vi gå og tikkun vi herran og Jesus. Tui hetta vilje Guds, høylagjering tikkara, at det halda tikkun fra siløyse, at øyne hver tikkara void, at vinna sunne ekno kono og i høylaløyga og æro. Ikkje gyrntarbrona som høytningarne og i kjenna ikkje god. At ånden gjør brøversunnen øvrat eller øvskjell og nøkron virskifte, tui herren hevnare av øtlun hesen, som vi døsni avur hava sagt og vittna fyrtikkun. Tui god kalla i okkon ikkje til øvrønsko, men til høylagjering. Ta nu vanvirer hetta, vanvirer tui ikkje menneska, men god, som øysne djevor høyle antasøyn og i tikkun. Brøver kærløkan, nøydstikkun ikkje a skriva verur til tikkara. Tui tid sjølver lærter av gode at elska hver annan, og tid gjerra da vi, mot i ötlum brørnen og i ötlum Makedonia. Men vid amena tikkun brøver at genga ennmøyre fram ut i, og at setta tikkara og i at liva stittler, og ansa hver etter sunnen egna, og arbeida vi håndon tikkara, såla som vi satt vi tikkun. Så tikkun å visa tøymon og i utanfyr samelian ætbor, og ongan trondja til.
Men vi vilja ikke brøver at de skulle være avvitande om hvordan vi tøymon og såna er. For at de skulle ikke syrja som hine og i ånga vevn øya. Tøy så sagt som vi trykva at Jesus døye og røys oppatter, så skal god øysene vi Jesus løya teg som såna er fram saman vi honom. Tøy hetta sier vi tikkon vi åri herrans, at vi i liva, som vi etter til komo herrans, skulle alls ikke komme undan tøymon i såna er. Herren skal sjølver komme nyer av himle vi veltes råpe, vi rødt iver angels og lure gods, og de som de er i Kristus skulle først ryse opp. Søjane skulle vid og i liva, som etter er, være rikt bostur i skudjon saman vid tøymon, at møta herranon i luftene. Og så skulle vi alltid være saman vid herranon. Trost takk for annan vi heson åren. 4 Thessalonika kapittel 4. Fyrra Thessalonika kapittel 5. Fra vers 8 til 28. Om det herrans, avmenningar og etterskrift. Om tøy og tøyma brøver, nøydstikken ikke å skriva veru til tikkara. Tid vita jo sjølver gjøtla at det vår herrans kjemur som tjauur og nått. Ta i teg sia frier og ungen vante, ta kjemur braver undergengur av teg, og så verskir av patna konu, og teg skulle alls ikke slippe undan. Men tid brøver er jo ikke i myskre, så djævlen skulle komme av tikkon som tjauur. Tid er jo atler bøtten jøsens og bøtten dagsens. Vi høyrer ikke nottene etla myskrenon til. Lett i okkon tog ikke sova som hine, når lett i okkon vertja og vera edruar. De som sova, sova jo om nottena, og de som drekka seg drutjen og drutjen om nottena. Men vi høyrer det innom til. Lett i okkon vera edru, og i letten brinjo troarinnar og kærløygans, og vøvn frelsonar som kjolm. God hever jo ikke atle okkon til vrøye, men til å vinna frelso vi Herre okkara Jesus Kristi, som døye fyri okkon, fyri av vid, anna kvørst vid vertja etla sova, skulle liva saman vi honom. Amene tog hver annan, og oppbygge hver annan, som til øsne gjerra. Vid bia tikkum brøver, vira tøyr og i arbeida middelen tikkara, og er og fyrestøv menn tikkara og i herranon og amena tikkun. Sete tøyr i kærløga, ekvelig høgt fyri versk tøyra. Halte fri hver vi annan. Vid amena tikkum brøver, avvære teg som ytla skikka seg, troste hinn i mødfallna, tetsj tikkum av hinnom voiko, vire tolner vi ødl. Suttje til at ongen lønner nøkron ilt vi ytlun. Nei, gjer tikkum avmak fyrir alltid a gjerra te som godt er, bægi hver mot i øron og mot i ødlun. Vire alltid glægir, bygge utan uihald, tatsje ui ødlun førun, te er vilje gods vid tikkun og i Kristi Jesus. Sløtje ikkje andan, vanviri ikkje profetiska talo, nei røyni alt, og her vi gåa etter. Halte tikkun fra ødlun ytlun, kosta så ser ut. Og han sjølvor, god friarens, høyla gjer tikkun, ødl som de dero. Og måtte bægi ante sval og likam tikkara vir varvat fullkomen, lastande og komo Herra okkara Jesu Krist. Trofaster er han som kallar i tikkun. Han skal gjera til vi. Brøver bygge fyri okkon. Halsi öllum brørenon vi høyluvun kosse. I alets tikkun vi herranon, at lata brevet vera lyse fyri öllum brørenon. Nai Herra okkara Jesu Krist, vere vi tikkun. 4 Thessalonika kapittel 5. Sötna Thessalonika kapittel 8. Fra vers 8 til 12. Paulus takkar gode fyrir vøkst samkomnar i trygg og kærlega, og fyrir tål hennara i trångton. Paulus, Silvanus og Timotheus, til samkom og Thessalonika manna og i gode feir okkara, og herranon Jesus Kristi. Naie ver vi tikkun, og frier fra gode feir okkara, og herranon Jesus Kristi. Skilta okkara er alltid at takka gode fyrir tikkun brøver,
som tillhörligt Fyre at tryggtikkara eikast i stauron, og kærløgjen hver til annan vekser til kvarjon og øynon av tikkun ødlon, så at vi sjølve rås okken av tikkun i samkommun gods, fyre tål og tryggtikkara og i ødlon etsøknan og trångtunnen ut til loja. Vittnesborer om rattvisa dømgods, fyre at de skulle roknas rujtjegods verder, som til øsne loja fyre. Tøyn te gode ratt, at enda gjaldt at høymon trångt som trångja tikkun. Men tikkun som trångt vera, kvilo samma vi okkon, ta i Herren Jesus oppenberast av himle, vi ønglon veldesunds, vi loande elde, ta han lett komma hevnt ivi tei som ikkje kjenna god, og ivi tei som ikkje evangeliet i Herre okkara, Jesu Krist lojen. Tei skulle loja straff, evia fortaping borster fra asjon Herrans, og dord veldesansara. Ta han kjemer hinde at visa seg dyrmetan og i ötlun hinnan høylovesøynen, og vera omtranar havirdur og i ötlun som tro heva. Tøy tryggfen vær vittnesbor okkara til tikkara. Tøy bea vid òsni alltid fyr tikkun, at god okkara skal rokna tikkun kallesøynen verd, og vi kraft fytla tikkun vi ötlun hoe til litt gaua og til versk troarinnar. Fyri at navn Herre okkara Jesusar kan dyrmetast i tikkun og tid i honom, etter nøye Guds okkara og Herrans Jesu Krist. 17. Thessalonika kapittel 8. Söttna Thessalonika kapittel 2. Fra vers 8 til 16. Frafallet og oppenbering antikrist må være åren der hvor Herrans kjemur, og avmenning om å halda fast vid lære apostlene. Nå, vi vujande kom og Herre okkara Jesu Krist, og at vi skulle være sauna til hansara, bia vi tikkum brøver. Ikkje at vi er sjåtar eller lata tikkum gjør i ørvide eller ria. Kvørstje vi nøkron anda, nekrar talo eller nøkron breve som skal være fra okkom, og så der hvor Herren stå for dornon. Lett i ongan dara tikkum av nekran hot. Fyrst må jo frafallet koma, og synda mævren stod jeg fram, for tepingarsjoneren. Han som set seg imot i ødlon og oppom alt og kallast god, eller halvdjedommer, så at han set seg i tempelgods og sier seg sjølvan vera god. Minnast tid ikkje at jeg sier tikkun hitta, men i enhver tjatikkun. Og nå, tid vita hva de helt tronen atter, så han skal ikkje stå jeg fram fyrren av tøysøyne. Tøy løgnemal lovløysesens virkar longo. Best må han som nå helder atter fære av venen. Og ta skal hin lovløyse stå jeg fram, han som Herren Jesus skal drepa vid anta monsuns, og gjøre til åndsjes vid oppenbering komosøyner. Komansara verir etter stersko virskan satans. Vi ötlun måtte lienar og teknan og omtron, og vi ötlun svikon euratvusenar fyr tei som fortepast, at det fyri at de tåg og ikkje vi kærløyga til sannløygan, så tei kunde vera frelst. Tøy sendte godheim og sterska vittling, så de tryggva liknende, for at de skulle være dømt, öll som ikkje hava tro sannløygan, men haft tokka til euratvusenar. Men skilta okkara alltid at takka gode for tikkum brøver, elska av Herranon, at god fra opphavet valgte tikkun ut til frelse, og i halkan andans, og trygg av sannløygan. Til hetta kalla han tikkun, vi evangeliet okkara, for at de skulle vinna dord Herre okkara Jesu Krist. Standet vi faster brøver, og halte fast vi lærdomarnar, og tid av finnje fra okkon, verda vi talo eller breve. Og han sjølvor, Herre okkara Jesus Kristus, og god feir okkara, som elskar i okkon og i nage gav okkon evige trost, og gåa vøvn. Han troste gjørst og tikkara, og styrste tikkon og i ötlun gåon verste, og atlare gåare talo. 17. Thessalonika kapittel 2. Söttna Thessalonika kapittel 3. Fra vers 8 til 18. Åmenningar. Hvordan gjørst skulle være at jeg onker ikke levde etter lære apostlene, og etter skrift og halsan. Så gjerne brøver. Bygge fyri okkon,
at årherren skal genga fram og være dyrmett, altså ikke tikkun. Og at vi skulle være bjergeier fra hinnom regnvørgo og øndo menneskjon. Tog tryggfen ikke kvarsmans, men trofastur Herren. Han skal styrkja tikkun og verveide tikkun fra tog som ilter. Vi tar til alit av tikkun og i herrenon, at hit bægir gjerra, og her etter færre gjerra til som vi aletja tikkun. Herren styrer gjørston tikkara, til kærløyga gods, og tål Kristusar. Men til båt djeva vi tikkun brøver, og i navn i Herre okkara Jesu Krist, at de skulle halda tikkun bostur fra kvarjum brøver som lever og reglelige, og ikkje etter lærdomnen han fekk fra okkon. Tid vita jo sjolver hvordan øyra vera fyllt okkon etter. Vid bør jo okkon ikkje og reglelige et middelen tikkara. Øy heldur utvid brei tja nøkron fyrir åndsje. Nei, vid arbeid og vi struje og møye nått og det, fyrir onkon tikkara vera til bire. Ikkje tog vid ikkje hava rett til det, men vid vilde djeva tikkon fyrdøme og i okkon sjolvon, for at de skulle fylltja okkon etter. Langt og ta vid vårdja tikkon, gav vi tikkon jo hetta bo. At vil onker ikkje arbeida, skal han heller ikkje eta. Tog vid høyre at nøkra tikkon liva og reglelige, og arbeida ikkje. Men foast vi slukt som ikkje kjeme ta med vi. Slukon djeva vi ta bo, og amena teg og i Herren Jesus Kristi, at de arbeida still og eta sitt egna brei. Og tid brøver, trøytest ikkje eva gjerra til som godt onkur aktar ikkje år okkara her i brevenon, ta mest til han. Her vi onkan fellesskap vi han, så han kan skammast. Tau skulle ikkje rokna han for futjenda, men amena han som brøver. Og han sjolvor, Herre friarens, djevet hikkon frien, alltid og atlan hot. Herren vil vi tikkon ötlon. Halsan vi moine, Paulusar, ekno hånd. Det mest jo i kvarjum breve. Såla skriver jeg. Nøye Herre okkara Jesu Krist, ver vi tikkon ötlon. 17. Thessalonika, kapittel 3.